Nå skal vi se på vogntogene. Og det jeg skal gjøre nå, det er å få dere gå på kapittel 1, og så skal jeg skrive ned det vi kom frem til i kapittel 1. Nå skal jeg virkelig repetere kapittel 1. For det vi skulle her nå, det er jo grafisk fremstilling og greit, og så skal vi finne gjennomsnittet. Gjennomsnittlig ventetid og gjennomsnittlig antall vogntog foran. Det var liksom den første teorien vi hadde, og kovariansen. Så det første vi gjorde var å tegne dette her, og så ble det noe sånt. Og vi begynner nå, allerede nå, å liksom lukte lunta, at her er det på en måte en rett linje, det er ikke så langt unna. Det begynner vi å lukte allerede, men nå skal vi faktisk finne den. Så regner vi ut gjennomsnittet. Ja, men det kan vi jo. Gjennomsnitt, det kan vi. Så fant vi at x bar gjennomsnitt, som er 1 over n, summe i fra 1 til n av xi, er lik prikk, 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 sette inn tallene, og får 9,2, som er vogntog, antall vogntog. Og så skulle vi finne y bar, som er gjennomsnittlig antall ventetid. Det er 1 over n, summe y lik 1 til n av yi. Sette inn tallene og får 9,4. Og det er i timer. Og så skulle vi også finne kovariansen, som var litt lang å regne ut, men vi fikk det til likevel, kovarians. Som er et mål på samvariasjon mellom x og y. Den regner vi ut, sxy er lik 1 over n minus 1, summe fra 1 til n, der n er 10 da, i vårt tilfelle, som er det korrelasjonen mellom det ene, av x-avvike gange y-avvike. Det er korrelasjonen, ser dere det? X-avvike gange y-avvike. X-avvik gange y-avvik. Og så setter vi inn tallet her, og får litt regning, og får 90,8. Og nå kommer vi å spørre spørsmålet. Nå skal vi finne den linja. Og da går vi tilbake igjen til vårt eksempel. Og så skal vi faktisk nå bruke den setningen her nå. Og så ser vi at, ok, skal finne det er altså A-en og beta-en vi skal finne, eller sagt på en annen måte, alfa-en og beta-en. For vi skal finne den A-en og den B-en som gir minst mulig avvik, og da vet vi at den beta-en hatt, den spesielle B-en, den er gitt ved sxy, delt på sx i andre. Og jeg tror også vi regnet ut sx-en et sted, ja. Det gjorde vi også. Skal vi se. Vi regnet ut også den. Ja, den regner vi ut her i en litt senere oppgave. Da regner vi ut den, sxy. Da fant vi sx-en, mener jeg. Den fant vi også. Nå er jeg tilbake på kapittel 1. Sx. En gang så husker jeg hva sx kalles. Nesten. Nesten empirisk varianse. Veldig nære. Veldig nære. Empirisk. Ikke varians, men som i dag like 9,73.
9,73. Det ene er standardavvik, det andre er varians. Men hvis vi har tatt den her i andre, da, hva har vi fått da? Da har vi fått empirisk varians. Så har vi det ene, så har vi det andre. Helt rett. Kanonbra. Men da er det her enkelt å sette inn, da. For den her var jo 90,8. Den der. Sett bare inn her nå. Da er den ene 90,8. Delt på Sx i andre. Og da er det 9,73 i andre, for det er de andre vi skal sette inn der. Det er altså 9,73 i andre. Setter vi inn det i kalkulatoren og regner ut, og får 0,96. To strek foran og to strek bak. Og da regner vi ut alfa. Hatt. Hatt betyr estimat. Og den er jo gitt ved gjennomsnittet av y minus beta-hatt ganger x-bar. Og gjennomsnittet av y, det var jo 9,4 timer. Det regner vi ut i kapittel 1. 9,4. Minus betaen, ja, men den regner vi jo akkurat ut, som var 0,96. Og så skal vi regne ut x-bar. Men x-bar, det var jo gjennomsnitt av antall vogntog foran i kø. Og det var 9,2 vogntog foran i kø i snitt. 9,2. Og regne ut den, og får 0,57. Konklusjon. Konklusjon er det at y-hatt er lik 0,57 pluss 0,96 ganger x. Ser dere for dere følgende ting? En oppgave A kan være finn gjennomsnittet. Da får du en god oppvarmingsoppgave. Finn oppgave B, du kan også finne gjennomsnittet. Da har vi liksom, ser for deg oppgave A og B, sant? Hvis vi kaller den her A og den her B. Og så kan oppgave C som er litt vanskeligere. Finn kovariansen til observablene X og Y. Antall vogntog foran i kø og tilhørende ventetid. Og det kan vi kalle da oppgave C. Og så regner vi på den, og så får vi 90,8. Og så har vi kanskje et sånt mellomspørsmål. Hvorfor er denne vanskelig å tolke? 90,8, ja, hva det betyr da? Vanskelig å tolke. Kan vi ha et spørsmål rundt det? Og så kommer vi. Finn minste regresjonslinja som passer best med observasjonene våre. Finn et eksplisitt uttrykk for det. Ja, men da er det faktisk bare 1, 2 linjer med regninger, og så er vi der. Fordi at vi har jo alt. Fordi at i oppgave A regner vi ut snittet. 9,2 og 9,4, så det har vi. I oppgave C så regner vi ut kovariansen, og den har vi også. Og merke deg en ting. Vi regner ut B-en først. Og det er mange som så det. At vi regner ut B-en først, fordi at vi trenger beta-en i neste ligning, alfa. Så dere ser at først så regner vi ut den karen der. Og når vi har funnet den, som i dette tilfellet 0,96, da trenger vi den når vi skal regne ut alfaen. For i alfaen så inngår betaen, så vi tar B-en først. Det var en liten sånn observasjon. Og da, når vi har tegnet dette her nå i en linje, så blir dette resultatet. Pause. Ja, vi er såpass på over til noe.